De tar en velfortjent pause mellom arbeidsøktene. Den snart 100 år gamle Kringsjåhytta får nå kjærkommen kjærlighet fra arbeidsgjengen ved Hauge videregående skole. Det som vi har vært så heldige og fått i midler av Sparebankstiftelsen til nye vinduer, og vi har også da fått hjelp av Hauge videregående skole til å skifte vinduene. For da får vi en fornying. Hytta er 96 år, om 400 år, så da synes vi skylder hytta det å få seg litt nye, flotte vinduer. Prosjektet har fått 150 000 kroner i støtte av Sparebankstiftelsen, og de var aldri i tvil om at pengene ville komme til sin rett. Hva var det som trigget deg i søknaden? Ja, hva skal jeg si? Først og fremst et veldig godt prosjekt, og som Inger sier, dette er jo allmennyttig, det treffer mange. Og når vi ser det engasjementet som er her, så så vi jo det også igjen i søknaden, så derfor måtte vi gi de penger. Hva betyr Kringsjå for deg? Jeg har vært her for første gang for 2 år siden, og falt jo litt for plassen, og det som er rundt her, jeg liker å gå litt i naturen. Jeg har hund, så jeg er ofte ute på, i skog og mark, og da var dette også et godt alternativ. Jeg er veldig glad i plassen. Jeg er glad i nærmiljøet her oppe. Og det at det er så mange frivillige som også stiller opp og bidrar til, sånn som jeg og andre, kan få komme på besøk her. Vi kan ta med oss mat, grille ute. Og når ungene mine var små, så dikta vi opp at vi gikk gjennom 100 meter skogen på vei her til. Og så er det de flinke å holde stien fine, sånn at du kan gå her om du er unge eller litt eldre, og små unger. Melkevik opplever at hytta er et svært populært turmål, og betyr mye for folk i Haugesund. Det som en ser nå, når at skolene nå ble sånn korona, så ser vi jo den verdien. Så det er blitt at de trenger et uterom, og da er det kjekt å ha et mål å komme til. Sånn at vi ser en voldsom økning av barnehager, skoler, andre grupper, som gjerne nå har vært permittert, og sånn at en da har en plass, et møtested å komme til. De koker seg mat ute her, og så jeg synes det er viktigere i dag enn noen gang.